President, er det noen som tviler på at restauranttilbudet i vårt land ville vært mindre spennende om alle spisesteder hadde vært eid av staten og drevet av statsansatte? Eller som ikke ønsker å opprettholde et fritt valg av konkurrerende tannleger og fastleger? Uansett dem som finansierer kjøp av produkter og tjenester, er det viktige argumenter for at det offentliges aktivitet i velfungerende kommersielle markeder bør begrenses, ikke minst i samfunn med en stor og økende offentlig sektor, som i Skandinavia. La meg nevne noen poenger. Kvalitet. Tjenester blir bedre når leverandørene daglig må møte kundene i et marked, og de vet at mangel på kvalitet vil medføre tap av arbeidsplasser og redusert fortjeneste. Innovasjon. Det er liten grunn for gründere og sosiale entreprenører til å bruke tid og penger på nyskapning dersom de vet at de stoppes av offentlige vedtak om ikke å bruke kommersielle leverandører uansett. Oslo under et rødgrønt styre kan bli et eksempel på hvordan befolkningens skaperkraft ikke utnyttes fullt ut. Kontroll. Ingen er gode kontrollører av seg selv. Ved offentlige innkjøp er det knapt nok diskuterbart at det er lettere å kvitte seg med private leverandører enn egne organisasjoner som ikke leverer godt nok. Økonomi. Alle monopoler vil før eller senere levere dyrere og dårligere enn konkurransesituasjon. Det vil svekke Norges konkurranseevne over tid og dermed muligheten til å videreutvikle vårt velferdstilbud. Det offentlige bør styrke konkurransen gjennom gode rammebetingelser, ikke svekke den med selv å bli leverandør på områder der det ikke er nødvendig. At Virke mener kommunen-Norge kan spare 4 milliarder kroner på å la private levere flere hjemmetjenester, og at en undersøkelse gjort av Agenda Kaupang tilsier at det offentlige har spart drøyt 2 milliarder kroner i året på å benytte private barnehager, er interessante indikasjoner. I tillegg er det grunn til å løfte en advarende finger om demokratiets utvikling i et samfunn hvor en stor majoritet er avhengig av månedlige utbetalinger fra staten. I dag er godt over halvparten av landets innbyggere helt eller delvis avhengig av månedlige utbetalinger fra offentlig sektor. Mindre aktivitet i fungerende markeder vil også gi det offentlige bedre tid på å drive egen kjernevirksomhet. President, la meg få understreke at dette er systemargumenter. Det er ingen grunn til å tro eller hevde at i utgangspunktet er forskjell i kvalitet eller innsats, enten man jobber i privat eller offentlig sektor. Og har så ikke det offentlige noen rolle i å påvirke velfungerende kommersielle markeder? Jo, så absolutt, gjennom rammebetingelser, gjennom innkjøp, og ikke minst som finansiør av særdeles viktige velferdstjenester. President, dette er et spørsmål hvor de ikke-sosialistiske partiene tenker fundamentalt annerledes enn de sosialistiske. Derfor trenger vi heller ingen krystallkule for å vite at forslaget som i dag ble vedtatt av de fire ikke-sosialistiske partiene vil bli lagt i reverseringsskuffen ved et regjeringsskifte. Det fortjener ikke Norge.